Ja, velkommen til Ultra Birken 2024. Det vi gjør i denne videoen her, vi spoler kjapt 7 år tilbake i tid. For der har jeg funnet ut at jeg har syklet Ultra Birken. Og som nok skjer, jeg konkludert med at det var første og siste gang. Det ble ikke siste gang. Så nå har jeg nå lastet dypa ned på den fantastiske klokka min, som veldig liten da, å se på når jeg skal navigere. Det kan ikke jeg være fortrolig med. Vi åker til øyepjellene for å finne ut av været her. Det her går ikke. Nå er det 2 døgn til starten på Ultra Birken. Hvis jeg skal ha noe som helst forhåpning om å sove natt til Ultra Birken, så må jeg finne ut av løypa. For det går ikke an å navigere etter den lille klokka her, vet du. Og for det andre, hvis jeg skal ha noe som helst mulighet til å bli beste 40-åring i Ultra Birken, så må jeg opp på øyefjellene og rekke. Ja, da jeg på befaring, og klokka den fungerer bra, den er litt vått da, den henger seg opp litt der. Men på selve dagen blir det tørt, og da skal det gå. Der, da må ta med ro her, for her er det jævlig bra, det kjempebløtt oppe i fjellene her. Ja, det bløtt da. Herregud. Ja. Who cares? Ikke sant? Hva er det her? Det er livsfarlig å sykle på. Hvis det er rødt her nå? Ja. Ja. Nå er jeg bare helt rann igjen. Nå skal jeg introdusere hva er for en ny ting. Varmekrem. Sånn. Sånn har jeg ikke hatt på før. Bare ikke, ja, dere vet, når du har gjort det her, så er du ferdig med alt. Ok, da vi på pendlerstova. Hun som filmer her nå, hun skal nedover og sykle vanlig Birken. Nei, som sagt, det vet du, nå er Ultra Birken. En stor time igjen, og det er 3 ting både jeg og hun skal huske på, og som gjerne du også skal huske på før sykkelen ditt. Det er 3 ting. 1. Ja, nå så vinner jeg. Gi alt du har! Det ligger nede der! 2. Nyt hvert jævla sekund du sykler. Og nummer 3. Vær aktsom, følg med hele tiden. Så er det større og større sjanse for at du unngår uhell. That's it. Så enkelt det er. Se her! Så jækla deilig altså. Vi har så jævla flaks med været. Her er her. Vi er helt konge. Hvis det er rødt her nå? Ja.
er mange foran cirka. Det er sånn 10 stykker. Hæ? 3 stykker. Jeg kan ikke igjen, så du må guide meg. Jævlen, kjør ut der da!
Ja, det er bløtt da. Herregud. Ja. Who cares? Ikke sant? Hva er det her? Det er livsfarlig å sykle på. Herlighet! Jeg kan ikke miste dem der nå, ass! Nå kjører jo faen av galen. Maniac, det gjengen her! Herlighet! Åh! Herlighet!
Ja, langt igjen. Herlighet! Oi, oi, oi! Yes! Jeg skru av først, men jeg må se hvordan det ser ut. Det er sikkert sånn jeg har sett ut. Møkk? Yes, det ser kul ut da! Ja, ja, ja. Yes, da skrur jeg av, så nå, neste gang jeg skrur på, så kanskje vi har plukket folk, ok? Ja, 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 ja. Nå skal jeg gjøre noe som jeg aldri har gjort før. Jeg skal håndhilse. Hei, velkommen. Er jeg med foran? Nei, jeg skjønner. Ja, du var fin du også, ser jeg. Herlighet, jeg. Nå er jeg på befaring Utgravbirke. Her er klokka mi. Den er litt liten, ass. Nei, du. Du, er her veien til Utgravbirken der? Hallo? Ja, jeg må spørre noen andre. Forresten, vet du hva du blir hvis du detter ned et stup? Du blir lam. Tok du den? Tok du den? Jævlig.
Kommer jeg høyre her? Her
fy faen! Nei, ja! Hæ? Ah, fy faen, jeg tyda mye på terrenget her, ja. Ja, her er det bare noen kilometer igjen, og her får du virkelig vaske av oss. Skal vi se, der kommer jeg. Jæven du! Ballettbakken. Harde fakta, det er 200 meter, 25% telling, altså 50 meter dropp på 200 meter. Etter 82 kilometer så er du dømt til å møte den bakken her. Og da kommer Brynjar inn med mine tips, mine tre alternative måter på å løse ballettbakken. Følg med. Om du velger 1, 2 eller 3, uansett hva du velger, så er du en vinner. Men du, velger du 1-eren eller 2-eren du da? Skal jeg gå for 3-eren da? 3-eren? Lykke til i morgen.
venstre her. I guess it's dark outside the time.